har jo vært vanvittig stas å faktisk kunne gjennomføre konferanse. Og I år har jo alt vært annerledes, så det har jo vært spenning helt til det siste om det var mulig å få til det her. Så akkurat nå vi veldig glad. Arrangørkonferansen viktig fordi at det et av veldig få møtepunkt vi arrangører har I løpet av året. Det et sted der det kanskje den viktigste inspirasjonen hentes da. Så det litt sånn at nettverkingen egentlig ruller for det meste, de gode pratene rundt I svingene, som alltid mye å lære av hverandre her. Det her et veldig ordentlig sted å utveksle erfaringer og også treffes igjen, og særlig I år. Årets store tema, som selvfølgelig korona, som gjør at jeg egentlig følte et enda større behov for å få faglig påfyll og for å treffe andre som I samme situasjon. Det trøtt I kartonget? Så sjukt viktig å se hva alle kollegaene våre I arrangørbransjen driver på med, og bare bli inspirert av de gode tiltakene, og se at det går an å ha konserter igjen. Jeg tror det blir like relevant å møtes fremover, og vi skal jo tilbake til normalen, og vi skal begynne å snakke om mange andre ting også som viktige. Så jeg gleder meg.